La oss dra til Hellas, kapittel 1. Skal du headsetet på, eller? Ja, du liker yes, å se meg med headset. Jeg synes det. Det bryter jo litt med Nobelkoden, kanskje, men det passer jo veldig bra med BVU-koden. Synes jeg, da. Ja, ja. Jeg synes vi kommer så tettere på hverandre. For du må huske å ta mikken litt nærmere, så har vi... kan vi ha mye mer dynamikk i stemmen? Kan vi gå inn her når vi virkelig skal være innlige? Og så kan vi være her når vi virkelig skal snakke om de Shane McCobin-historiene våre. Ja, og dette er liksom litt creepy. Ja. Kom nærmere. Kom litt nærmere, men vi skal jo innom noe som kan være litt creepy også, nemlig rottefangeren fra Halki, barnløshet i finanskrisens tid. Ja. Åpningskapitlet i Rødt, Hvitt og Blått. Tenkte at det skulle være litt populistisk å snakke om demografi. Så begynner vi rett på med liksom noe juicy, ikke, og hisse opp kanskje dine, skal vi si, kollegaer og friends and enemies allerede i starten av boka. Mm. Men var det her liksom, var det denne turen her som sådde som dine første bekymringer rundt Europas fremtid, eller var det på en måte noe som du hadde, er det noen grunn til at dette var første kapittelet? Ja. Nei, det var sånn øyeblikk. Jeg var jo så heldig da jeg studerte i England at jeg fikk en masse greske venner. Jeg anbefaler alle å ha greske venner. Alle bør ha greske venner. Ja, grekerne er greske fantastiske. Ja. Og så gikk satt jeg og så gjennom feriebildene fra liksom, Skiathos og Skopolos og Halki og Paxos og Antipaxos og liksom, Korfu og alle øyene vi hadde vært på sammen. Og så det ble sånn at jeg ble satt og bladret fortere og fortere og fortere, så var det noen ting som manglet da. Hvor er barna? Mm. For det var liksom bilder av rustne ferger og middager under de store oliventrærne. Men det var ingen tegn til barn. Mm. Og det var ikke liksom bare, liksom, det var bilder med masse folk, men det var ikke noen unger der. Og så begynte jeg å tenke, liksom, hvordan egentlig, hvor har det blitt alle barna i Grekenland? Og så jeg på demografien til Hellas. Og Hellas har en fødselsrate på 1,39. Det er veldig, veldig lavt. Det er veldig lavt, for dette, enhver idiot kan jo forstå at hvis en befolkning skal opprettholde seg selv, så må hver kvinne får to barn, all den tid menn ikke kan få barn. Eller helst 2,2, er det ikke det vi... 2,1, fordi at gutter har en tendens til å kjøre seg hjelme på moped. Det forsvinner en del, spesielt gutter på veien. Mm. Så 2,1 er liksom det som anses som minimum for å opprettholde en befolkning. Ja. Hva ligger vi på Norge forresten? Vi ligger på rundt 1,6, ja. Vi har vel ikke historisk mye høyere. Det er vel alle land i Vesten, vil jeg tro? Alle land i Vesten, men det som har skjedd med Europa er at Europa er inne i den demografiske motsatsen til en frontkollisjon. Fordi ikke sant, i 2001 så var fødselstallene i Europa var 1,47, altså i EU. Nå er det på 1,51, som er alt for lavt. Fordi at ikke sant, den samme dynamikken som gjør at 2 pluss 2 er 4, 4 pluss 4 blir 8, 8 pluss 8 blir 16. Når den slår i revers, så blir det at 16 blir til 8. Det går fort, ikke sant? Mm. Fordi at i en befolkning som har så lav reproduksjonsrate, så vil langt flere pensjonere seg hvert år enn det som blir født. Mm. Det får ikke balansen mellom de som yter og de som nyter i samfunnet. Det er jo ikke sånn at noen europeiske samfunn har det der greiene som du betaler i pensjon. Det blir ikke satt på folk forestiller at det blir satt på en sparekonto og så skal det betales tilbake. Mm. Staten brukte de pengene omtrent da de kom inn på konto. Mm. Så hvordan skal man liksom kunne klare å ta pensjonsforpliktelsen da, når man får en omvendt pyramide med veldig få unge, eller veldig få arbeid i arbeidsdyktig alder, og veldig mange som skal nyte. Og så enda verre så er det jo sånn at disse små kullene, ofte så er det mange som ikke... Hadde de ønsket å ha store familier, så hadde det jo vært noe, men det ville jo ikke. Liksom det er grekerne, det verste er jo Latvia, på 1,31, ikke sant? Mm. Som får, europeerne får alt for få barn, og det gjør at den europeiske befolkningen kommer jo til å reduseres med 40% i løpet av de neste generasjonen. Men hvorfor snur ikke Vesten fødselstrenden? Altså, er det fordi vi egentlig ikke ønsker det? Eller er det fordi at på en måte, hva er årsaken? Fordi vi skulle tro at på en måte enhver nasjon og hver stat på en måte har lyst til å få høyere fødselstall
sånn rent matematisk på befolkning og fremtiden, men er det en manglende vilje blant folket rett og slett i moderne tider, eller er det rett og slett at Vesten ikke interessert i å vokse? Jeg tror jeg snakket med hadde en jeg jobbet for Erlik Oslo, så hadde jeg en fotograf som jeg reiste sammen med, som heter Dimitri, som dessverre døde i covid. Jeg spurte han liksom, hvorfor får ikke grekere barn? Og så, vet du hva, den er individuell, den vet du. det er mange grunner. En grunn som er veldig, veldig viktig, er sannsynligvis to karrierefamiliene. Altså at både menn og kvinner skal ut i arbeidslivet, noe som tjener økonomien, men som gjør det vanskeligere å få mange barn. Da må du være ganske ressurssterk. Mm. Og så er det sånn at kvinner som har en sterkere deadline når det gjelder på hvor lenge de kan få barn, sitter veldig lenge på lærebenken, og så skal man jo helst ha en liten tilløp til en karriere for å liksom kunne få være trygg nok, da, til å ha et hus og hjem og sånne ting. I Hellas, så Hellas er et sånt land som er et land underlig, fordi at folk blir boende hjemme hos foreldrene sine alt for lenge etter norsk standard. Helt vanlig at du bor hjemme til du er 30, men du kan ikke stifte familie på gutterommet eller på pikeværelset. Mm. Og så er det sånn at jeg tror at i tilfelle med i mange av disse landene, så er det at kjønnsrollene har ikke holdt tritt med økonomien. Ganske enkelt at liksom, ja, vi skal ha to karrierefamilier, altså begge to skal ut i arbeidslivet, samtidig som at både menn og kvinner har nok litt sånn urealistiske forventninger til hvordan livet fortoner seg da, når du skal opp og gå på jobb 5 dager i uka. Og resultatet blir at jeg tror ikke at det er liksom nok vilje og romantikk igjen til å gjøre dette fantastiske, og det å få barn. Og det, vi har vært flinkere i Skandinavia, for vi har jo lagt til rette med barnehager og SFO og gjort det mulig, mens det har man i ganske liten grad gjort i Hellas. Som er paradoksalt, for grekerne er omtrent det mest barnekjære folket jeg kan komme på. De elsker barn, de digger barn, men de får alt for få av dem. Men er det en sammenheng sånn, i nyere tid, at når samfunnet blir rikere og rikere og bedre utdannet, og vi blir mer fremtidsoptimistiske, så får vi automatisk færre barn? Er det noe vi kan ha sett i spettet 2. verdenskrig? Ja, kanskje det liksom går tilbake til det vi snakket om i prologen om, liksom om frihet, ikke sant? Forskningen viser jo at folk som ikke har barn er mer lykkelige enn de som har barn i småbarnsfasen. Altså at, så det å få barn er også en sånn lykkeinvestering. Når du får barnebarn og sånne ting, så er du sannsynligvis lykkeligere enn dersom du ikke fikk barn. Så du utsetter lykke på sett og vis da, for du har barn, jeg har barn, det er slitsomt. Ikke, barn er ikke slitsomme, de er fantastiske, men du er ganske presset da, kreves mye av deg, og det er mange dager du kommer hjem fra jobb og du skulle kanskje ønske at du kunne gjøre sånn som før du liksom hadde noen forpliktelser og bare hive en frossenpizza i og se et eller annet dumt på TV eller gjøre hva F du vil da, løpe deg en tur. Men sånn er det ikke, sant? Det er liksom korps og kjøre og hente på drama eller hva, og liksom barn skal jo leses for, og de skal jo fôres, og det får mat, og de trenger oppmerksomhet, og du må være en bra forelder, ikke sant? Så du er stort sett sliten hele tiden. Og det kan nok kanskje ikke være det er mulig at det ikke er den beste reklameplakaten da, for det å få barn, småbarnsforeldre mener jeg, liksom, se på hvor lykkelig de er. Liksom der du går med liksom grøtflekker på slipset og ser som en zombie, liksom helt utmattet. Men det er jo sånn, jeg kunne ikke forestille meg selv, altså hvor, før jeg fikk barn, hvor viktig det kom til å være for meg, hvor mye det skulle definere meg, det å få barn. Altså det er jo sånn, det er sånn veldig, sånn, jeg husker sånn en stor oppdagelse at dette her er ingenting annet på en måte. Jeg kunne ikke se for meg hvor mye det skulle gi meg på en måte av viktighet og prioriteringer før jeg fikk barn. Også det er sånn, er vi skrudd sammen sånn at vi skjønner ikke helt på en måte at det er noe av det beste og viktigste ting man gjør i livet sitt, å få barn før man nesten står der? Er det sånn, jeg er på viden her nå på et sånn veldig individuelt nivå, for jeg kan for sånn personlig ikke huske at jeg synes det var veldig
at jeg kunne forestille meg på en måte noe som helst hvor krevende det var og på en måte altså viktig det har jo beriket mitt livet mitt mer enn noen ting annet. Jeg er helt enig med deg. Men det en sånn greie som ikke sant det er en dyrkjøpt greie og så det noe som man lærer med livet at ting som har kostet deg noen ting det setter du mer pris på spesielt liksom sånne ting som at der du har gjort reelle offre. Og så barn gir så mye tilbake, og jeg opplever jo at det å få barn gjør deg til mer menneske, det gir deg liksom muligheten til å komme i kontakt med sider ved deg selv som du ikke visste du hadde. Det gjør sjelen mer bredspektret, så jeg helt enig i det du sier. Men så er det jo den trenden som vi ser i hele Europa om at folk... studerer lengre, de gifter seg senere, ekteskapene varer kortere, og barn og kvinnene får barn senere. Jeg tenkte liksom da vi var på Ullevål med kona på, for det tredje barnet vårt, så var hun den yngste på fødeavdelingen. Mm. Hun var den eneste som var under 40. Yes. Og hun var den eneste som hadde en ekte mann med seg. Nei, er det sant? Så liksom det er jo en sånn det er nok et veldig norsk fenomen liksom at folk, at kvinner liksom oppdager at jeg vil ha barn og det er ikke noen snubbe som passer så derfor så får de barn alene og det støtter jeg helt opp under men her forsøker jeg liksom å se mer på sånn samfunnsgreie det har skrevet en del i amerikansk forskning om det de kaller nakengren-fenomenet altså en gren som ikke bærer frukt. Og det, liksom, vi begynner å få en del data på det å bli gammel som barnløs. Og det virker som om liksom, det der det tapet i lykke du tar i småbarnsfasen, kontra de som ikke har barn, det får du tilbake med renter senere i livet. Mm. Når du, liksom, du har oppdrett disse barna og fått, forhåpentligvis satt dem på rett kjøl og ser dem gå ut i livet, at det er intenst lykkebringende. Og det vet de fleste også, liksom, at nesten uansett hvor vellykket en person har vært, når de begynner å bli eldre, så er de mest opptatt over hvordan det går med ungene sine, og hvor stolte de er av dem. Da. Mm. Og det er bare sånn, det er jo sånn der, min angre på at jeg ikke fikk flere barn, og begynte tidlig, er sånn, lyst til å få sånn der, er sånn høytid at det kommer en sånn skokk med unger og partnere og barnebarn hjem, liksom på sånn skikkelig flokk, hvor det blir stemning, krangling og drikking, og sånn der, vi har to da, og det er sånn, det er der vi slutter liksom, det er, og det er veldig fint, ikke sant? Det er sånn ting, jeg tenkte på sånn, når det blir færre barn, dyrker vi på en måte de barna vi har, mye mer. Jeg kan bare se for at før han fikk 6, 8, 10, 12 unger, så tror jeg på en måte det blir mye, på at ungen måtte greie seg mye selv, hjelpe hverandre og sånt, men jeg tror færre barnet får, jo mer liksom, pleier du det, altså, dulle med dem, og syr puter under armen, og på at du vil liksom, så godt at de skal lykkes i samfunnet, at det blir sykelig mye da. Er du klar over hvor mye kjærlighet de gir deg? Ja. Liksom, vi mennesker, vi trenger alle sammen kjærlighet, vi trenger alle sammen å få en klem, liksom, en sånn betingelsesløs kjærlighet som du får fra barna dine. Den gir du jo mer av med færre barn. Gjør man ikke det? Altså, jo færre barn man får, så jo mer kjærlighet får de få barna. Ja, sånn som i dette kapitlet så støtter vi på et par da. Ja. Jonas, ja. Som er en kamerat av meg som er med fortid i den greske marinen. Utrolig kul type. Han er liksom som, jeg vet ikke, folk har sikkert ikke lest det, men en gresk nasjonallitteratur har en egen plass for Zorba. Zorba er liksom deres Per Gunt. Han er liksom urgrekeren. Og Jonas er litt den urgrekeren. Altså, første gang jeg traff han, så hadde han en helt Taverna som holdt på å lese hjernen mens han forteller at han er på marineøvelse. Og så kommer tyrkerne da, liksom, og legger seg utenfor. Mm. Og så har han jo en skarpladd kanon som han sitter og styrer i. Og så sier han liksom, beskriver han liksom hvordan han får liksom tyrkerne i syne og krysser på broa liksom. Og så beskriver liksom hvordan han kjenner det kalde stålet på avtrykkeren. Og så sier han liksom at hodet mitt sa nei, nei, men hjertet mitt sa ja, ja. Altså typisk som å kaste hodet bakover når han ler, ikke sant? Mm. Så vi skulle da til Peloponnes. Skulle en gjeng med grekere. Mm. Dame hans da, Lydia, var barneskolelærer, og hun liksom fortalte at
her kommer jeg endelig tilbake til poenget ditt, om liksom forkjærte barn, og det er nok i Grekenland, så de ødelegger ungene sine litt igjen, fordi de er bare for dullete. Mm. Janne sier liksom at når de får kidsa, når de får gutta inn i militæret, så er det de har liksom ikke det inngangsverdien du krever for å bli soldat. Da. Mm. Liksom det har aldri opplevd å få en ordre noensinne, og få liksom sånn der nødpakke fra mamma med maten du liker å spise og sånne ting, ikke sant? Altså, jeg må bare sette deg på pause her, for det jeg skrev i margen her, ha-ha meg, skrev jeg, det er sånn, du skrev, rekrutter i førstegangstjenesten tror ordre er en invitasjon til debatt, og det var Bærumsgutten meg i 19 år, så du dukket opp på Jørstadmoen militærleir, og sånn, så skulle diskutere, ikke sant? Manglet matpakka da, det greide jeg å ordne selv, men altså det var, altså jeg er ikke en person som er veldig flyktig til å ordre da, for å si det sånn. Så Lydia liksom fortalte liksom at før i tiden så ville jo det være å sende liksom en lapp med hjem til barnet, ville jo liksom si at ungen din oppfører seg ikke. Mm. Det ville jo garantert at ungen ble dressert hjemme. Ja. Mens nå så var det liksom oppskriften for å besøk fra advokat. For det er jo ingenting galt med min vakre lille Elena, liksom. Ikke sant? Så det er nok liksom i Hellas, og dette her er jo, jeg tror folk har forstått at dette ikke er vitenskap, dette er kun erfaringsbasert. Men jeg tror nok at grekerne, de sliter litt med liksom å komme til å gjøre de kompromissene som er nødvendige for å kunne leve i et ekteskap. Fordi at du må jo gi opp noe av deg selv. Ikke sant? Du kan ikke være mors lille Ole eller fars lille Elena i et ekteskap. Og det er nok noen ting som mange sliter med. Og så er det jo sånn at, i alle fall på mine greske venner, så er det sånn at vi diskuterte dette her, sitter liksom nede ved Sparta. Og jeg vet ikke om det er sant, men vi ble i alle fall enige mens vi satt og drakk Retsina, som er forferdelig drikke. Vi ble enige om at liksom omtrent rundt år, når man fyller omtrent 30, så er det et sånt rollebytte. Om at frem til 30 så er det guttene som jager jentene, og så etter 30 så begynner jentene å jage guttene. Mm. Eller vi bare ble enige med rundt 35. Rundt 35 så er det et rolleskifte som finner sted, og gutta blir mindre og mindre interessert i å gifte seg, og jentene blir mer og mer interessert i å gifte seg. Mm. Og så sier Janne at, ja, men hva fader, liksom, hvem er det, hvem har lyst på en sånn her big fat Greek wedding med liksom 500 000 kroner i utgifter for å invitere folk du ikke kjenner til en gigant bryllup, for deretter å flytte inn i en kåk der du, som du ikke eier, som banken eier, og så må du liksom se frem til å jobbe 30 år i en jobb du ikke vil ha for å kunne betale for denne kåken, liksom. Where's the traction? Hvorfor skal vi gidde? Så han har jo ikke gifta seg enda. Faktisk har han emigrert til Australia nå. Sender meg fortsatt sånne... Det er en sånn kulturell greie at han sender meg sånne, du vet, sånne der lydopptak på WhatsApp. Ok. I stedet for å skrive en tekstmelding, så dikterer han. Oh, ja. Så får jeg sånne lydfiler, ofte når han har drukket. Da. Ja, selvfølgelig. Han gidder ikke å skrive, og kanskje gjør det... Ofte er sånn folk som kjører bil og veldig travle, de tar lydmeldinger. Ja, ja. Men den her forkjærlingen, liksom, er det spesielt skadelig for menn, tror du? Sånn, altså, du har et underkapittel her som heter Mammas gutter, at det liksom skaper liksom litt ubrukelig bortskjemte ekte menn. Her, liksom det her er dullingen at menn blir aldri helt voksne. Liksom. I alle fall så var det det som damene syntes var tilfellet. Da. Ja. At det er mye forvokste gutter der, som liksom menn i 30-årene som bruker liksom sine kvelder på å spille PlayStation og gå på fylla med kameratene sine og liksom ikke har den ansvarsfølelsen som en dame forventer fra noen som de skal faktisk gifte seg med. Mm. Vanskelig å si liksom, sånn som grekere er rare, du. Det er liksom sånn, greske menn og greske kvinner, min erfaring er at de fortjener hverandre, og de er fine begge to. Det husker jeg du sa også med Israel og Palestina, de fortjener hverandre. Husker, ja, ja. Husker du det? Ja, ja, men det, liksom, du vet, det er jo et ordtak, jeg husker ikke helt hvem det ble sagt om, men det er jo sånn, grekere er som alle andre, bare mer. Mm. For det var jo et spørsmål jeg hadde, du var på den roadtrippen i Arkadia i starten her, så sa jo også han der, Jannis, et eller annet som var veldig morsomt i spørsmålet, hvordan ser grekerne på seg selv og sin rolle som sivilisasjonsdannere?
så sa han vi, ja, vi er liksom jødene. Ja, ja, så det, også det liksom den voldsomt stolte knyttet til det liksom at ja, vi er helenere. Hvem fader skulle ønske å være noe annet enn helenere liksom? Vi oppfant biblioteket, vi har vårt eget alfabet, vi har vår egen religion, ikke tro et øyeblikk at gresk-ortodox har noe å gjøre med det her vassenegg-protestantismen deres. Mm. Vi er liksom, vi er barn av antikken, av, av Aten, og vi gifter oss med hverandre. Mm. Vi gifter oss ikke utenfor liksom. Vi er det, vi er stammen da, vi er the chosen ones, så, så liksom, jeg er litt sånn stolt over, liksom, vi er litt sånn så jødene på den måten. Ja. Liksom. ikke så veldig norsk måte å se ting på, men ok. Ja, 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 ja. For det, det er jo, så grekerne har en sånn iboende, ikke nasjonalistisk, men sånn en stolthet og sin bakgrunn, og de lærer liksom om alt dette her fra de er små, og har liksom på en måte dette her innebygd i, hos seg selv, men selv på en måte at landet ikke fungerer overhodet. Ja, jeg tror at det liksom... Grekerne vil da si at ja, ja, men hør nå her, liksom, det går en ubrutt linje tilbake til, til Aristoteles og Platon og Sofokles. Men fakta er nok sannsynligvis at ikke sant, grekerne hadde det tøft under tyrkerne. De hadde det ikke særlig hyggelig. Der liksom barna deres ble kidnappet. Og, hvilke tidsepok er vi på da? Vi er under ottomanerne, og spesielt liksom 1600-1700-tallet var veldig, veldig tøft for grekerne, utsatt for veldig mye grimhet fra tyrkerne. Og kulturen deres ble demontert. Språket overlevde, men kulturen ble virkelig... de ble pint. Mm. Og resultatet var at når de da i kjølvannet av Første verdenskrig gjenoppstår som en uavhengig nasjon. Naturligvis frihetskampen finner jo sted på begynnelsen av 1800-tallet. Men med Første verdenskrig og liksom, den store forsøket på å gjenerobre Lille Asia og sånne ting, så begynner det en ganske krass nasjonsbygging som er veldig bygget opp rundt, la oss være ærlig, den britiske versjonen av antikken Hellas. Ikke sant? Det er jo Lord Byron-versjonen om de noble grekere. Renessansens versjon av grekerne som, de har vært, som har vært veldig dominerende i skolegang og sånne ting. Så skapte det en vanvittig nasjonal stolthet. Selvfølgelig hvis du lever i Hellas og ser ruinene av antikken, så liksom du må jo bli imponert. Ikke sant? Folk har skrevet ned også, så det er liksom, naturligvis er det mye å være stolt over. Men jeg tror nok at for grekerne så er det... Den enorme liksom, kjærligheten til sin egen kultur er inspirerende, men samtidig som at du har rett i at de fleste grekere er nok ganske sånn nedslåtte i forhold til hvordan staten fungerer. Ja. Men du må forstå også at Hellas er litt annerledes enn Norge, for i Norge så har vi en rik stat og ganske velhavende borgere. Mange steder har rike stater og fattige borgere. Mm. Hellas har rike borgere og en fattig stat. Så de fleste grekere har det helt greit liksom, økonomisk, men staten, not so much. Men hva kommer det av? Grekere betaler ikke sin skatt med glede. Men så kommer alle unna med å betale for lite i skatt, og da sitter nok så bedagelig tilbake igjen med en all right økonomi. Er det så lett å liksom komme seg unna? Ja, eller i alle fall før finanskrisen. Mye har endret seg siden finanskrisen, for de ble satt under administrasjonen av EU, som sa liksom at de kan ikke drive på den måten. Men det var jo kommet så langt liksom at de sluttet å samle inn skatt i valgår. Så en sånn liten gave fra regjeringen til deg, liksom. No tax for you. Samtidig som at liksom, det var en del sånne saker i tyske aviser, der liksom, det skulle være en skatt på svømmebasseng, og så hadde de sånn flybilde av Kyfisia, som er liksom en av de rike bydelene i Aten. Mm. Det ser liksom på svømmebasseng i hvert eneste hus, og så hadde jeg liksom skattesenderen for hvor mange som betalte for det. Det var liksom bare et par stykker som betalte den skatten. Da. Så liksom skatteunndragelse var nok blitt liksom en folkesport i Hellas, og det kommer jo også av at, liksom, at man anser staten for å være gjennomkorrupt, og ikke helt uten grunn. Snakker vi bare da om type nepotisme, eller er det på en måte mafia, eller hva er så feil i staten? Ikke mafia. Nepotisme er jo et fint gresk ord. Det er mye nepotisme i Hellas. Helt latterlig mye nepotisme. Kan vi bare si hva nepotisme betyr for de som måtte lure på det? Nepotisme er at du belønner venner og kjente når du kommer til makt. Tar dem inn, gir dem en stilling, gir dem litt sånn prosjekter, avtaler, jobber. Kontrakter. Ja, ikke sant? Ja.
hadde en venn av meg som mens vi studerte, han var ikke ferdig med doktorgraden, så sto professoratet klart til han i universitetet. De holdt de tomt til han ble ferdig med doktorgraden. Så skulle han få den, for det faren hans var professor der. Så det var liksom, det var en sånn der liten hilsen da, at nå skal jeg gå rett inn i en professorstilling, rett fra PhD. Ikke utlyst. Og det er jo sånne ting som ikke finner sted i velfungerende samfunn, men som det var mye av i Hellas. Og så var det jo en sånn fase, ikke sant, når jeg, det Hellas som jeg beskriver, er Hellas, liksom, den sommeren som jeg beskriver her, i 2006. Og det var liksom på høyden da. Da var grekerne et av verdens lykkeligste folk. De hadde fått til olympiaden. De var ganske høye på seg selv. De vant EM i fotball. Gud bedre, ikke sant? Er det mulig? Ja, ikke sant? Så de var ganske høye på seg selv. Og så jeg ble litt sånn sjokket over hvor rike mine greske venner var. Ja. For jeg, liksom, presumptivt skulle jeg komme fra Europas rikeste land, og jeg hadde ikke så mye penger som dem. Liksom det å bruke liksom, yes. 10.000 spenn på solbriller, ikke F da. Ingen sjanse i det hele tatt. Spise ute på taverna. Liksom. Sitte her på, liksom, og spise en stekt fisk på en plaststol. Liksom. Det var dyrere enn å spise bak i brygget. Det var liksom, ting hadde tatt litt annet av da. Ja. Så det var bare en ekstremt nytelsessyk kultur, som jo, se, vi senere fant ut var på grunn av at da grekerne hadde tatt og juksa med hjelp av Goldman Sachs. Til alle dere i Goldman Sachs. Bra jobba. Så hadde de hadde skamløst løyet og bedraget for å komme seg inn i eurozonen, og når de da kom inn i eurozonen, så kunne de begynne å ta opp lån til samme rente som den bunnsolide tyske økonomien. At ta opp lån gjorde de, så de begynte bare å drifte staten på krita, så de til slutt hadde de hentet tegnet sin skatt i det hele tatt. Og det førte jo til at masse folk hadde mer penger mellom hendene, og de brukte dem jo som bare F, ikke sant? Mm. Så det var liksom... Du var der akkurat på den tiden der. Jeg var der akkurat på den tiden der. Ja. Så det var en sånn her følelse av liksom, som protestanten i meg tenkte at dette her kommer ikke til å vare, mens det var det ingen i Hellas som tenkte på i det hele tatt, og så gikk det jo rett i veggen med finanskrisen. Og arbeidsledighet er også en ganske stor issue. Ja, det er jo det som har liksom vært så trist med Hellas, ikke sant? At på den ene siden så har det jo hatt ganske dårlig demografi, og hatt det ganske lenge. Tenk på at dette er et samfunn som helt frem til 1950-tallet så var arrangert ekteskap helt vanlig. Mm. Store familier. Og så får de liksom frihet, masse frihet. Og enda dårlig fødselstall, ikke sant? Men de klarer faktisk ikke å finne plass i arbeidsmarkedet til de få unge de har. Og grekerne er smarte, og ganske høyt utdannet, veldig mange av dem også, så de har fått en voldsom sånn utvandring da, av flinke grekere. En del av dem er i Norge, Brasil, London, overalt så møter man flinke grekere. Mm. Så det har liksom blitt en sånn nasjonal katastrofe, at de klarte ikke å finne plass til den neste generasjonen. De rydda ikke plass for dem. Mm. Og det tror jeg også er noe å gjøre med de dårlige fødselstallene, for liksom, det finnes mange teorier om hva som er den beste prevensjonen. Liksom enkelte satser på å trekke seg ut i tide. Du har den islamistiske hvor du bare holder menn og kvinner totalt adskilt. Liksom, eller, effektivt. Ja, men det som virkelig funker er å bo hjemme hos mamma. Definitivt. Altså. Da får du lave fødselsalt. Da får du ikke mye uønskede graviditeter. Mm. Ja, det er også det. Jeg tenker også hvis det har vært mor eller far at det ikke bare sånn ikke hiver ut ungene på et tidspunkt i 20-årene? Altså, eller har de ikke hjertet til å gjøre det? Eller hva er det? De er så trubbelig glad i barna sine. Ja. Og så er jo liksom, det er jo en... Trygt å ha det hjemme da? Ja, men så er det, jeg tror det er bare sånn en familiekultur som har vært veldig sånn klansbasert, og for slekt er kjempeviktig for grekere. Og så tror jeg at foreldrene kanskje faller i den fellet at de gjør det så bekvemt å fortsette å bo hjemme. For liksom de fleste av oss har jo hatt en veldig sånn der spennende og litt kjipe opplevelsen liksom å flytte hjemmefra inn i sånne IKEA-greier og ikke vite hvordan du skal koke et egg og så plutselig innse at faderkontoen er tom og det er en uke igjen til jeg får mer penger og det er ikke noe mer mat igjen og ja. Liksom alle de greiene der da, der du gradvis blir voksen og tar ansvar for ditt eget liv, men hvis du har da en mamma som alltid sørger for at det alltid er tannpasta i tuben og en far som alltid liksom låner deg bilnøkkelen hvis du skal kjøre noe sted,
Hvorfor skulle du flytte ut da? Ikke sant? Er det mye narkotikaproblemer i Hellas? For det jo sånn type foreldre, liksom, hvis du hiver ut og bare lar det greie seg selv, så på en måte alle foreldres frykt at, liksom, at barna skal bli prostituerte eller narkomane. Ja, men indre greker fikk liksom lyst til å reise meg opp og lappe til deg, liksom. At narkotika i Hellas? Ja, masse. Indre greker. Ja, nei, men inntil relativt nylig så var ikke Hellas var ikke et dopland. Inntil relativt nylig. Det var på Korfu og på nattklubbene og sånne ting, så var det nok en del av det. Mm. Men ikke blant unge, mens nå var det, jeg var på en øy utenfor Korfu, der jeg liksom, jeg sitter og prater ganske lenge med lokalbefolkningen, og de har liksom, den øya har slitt så mye med kokain, på grunn av at ikke sant, vinteren er lang, turistene er ikke der, og så kommer da speedbåter fra Albania, som har blitt liksom clearing hub for veldig mye av det dopet som kommer inn i Europa, så går til Albania først, og så kommer det på speedbåter ut fra Albania, og så denne øya var liksom tydeligvis et av de stedene hvor de tar og mellomlagrer, da, som hadde ført til at veldig mange av de unge hadde liksom fått nesa fullt av pulver, og det hadde virkelig revet i stykker, for folk backer jo sin egen familie, uansett min familie, right or wrong, ikke sant? Men det er liksom ganske liksom avhengig av at sønnen din ikke stjæler fra naboen, eller går løs på tremenningen din og sånne ting. Ikke sant? Det er jo små øysamfunn, det er ganske sterk sosialkontroll, og dop er ikke akkurat liksom noen som er veldig forenlig med sosialkontroll. Det er veldig mye frihet i narkotika, nemlig på den måten. Ja, ja. Så, okay, så det er et økende narkotikaproblem, men er det sånn type også på fastland og i byen og sånt, eller mest liksom rundt på øynene? Det vet jeg ikke, men jeg fikk jo en sånn her... nå er vi jo tilbake i 2021, så var jeg liksom, jeg hadde en layover i Aten, jeg var på vei fra et annet sted til et annet sted, så fikk jeg alt for mange timer i Aten, så jeg dro inn til byen liksom, og så gikk ned i hovedgata, det var utrivelig altså, å fy flate, for liksom Hellas er jo Hellas, alltid vært kjempehyggelig, men nå var det liksom truende menn fra land sør for Middelhavet, og liksom skikkelig sånn utrygg stemning i Aten sentrum på kveldstid, og det fikk altså bekreftet for venner om at det liksom var ikke snakk om at de sendte døtrene sine til å gå på nattklubb i sentrum av Aten nå lenger. Så liksom landet har nok forandret karakter en del gjennom finanskrisen, det tror jeg. Ok, men så skjer det jo mer spennende på den turen her, hvis vi hopper tilbake til storyen, for du kommer ut av, er det en tilfeldighet, eller er det sånn at du kommer over denne her, dette partiet eller gruppen som da heter Gyllen Morgengry? Liksom, det er vel en forrige historie der, også, ja, vær så god. Ja, liksom, altså, jeg hadde, kort fortalt, så kvelden før så hadde vi drukket alt for mye Retsina. Retsina er en sånn her, det er den verste drikken i verden. Liksom, det er mange, man kan diskutere liksom, hva gir den verste baksmellen, om det er liksom, sukkertungt, mørk brennevin, eller om det er vodka og sjømat. Men liksom, jeg vet hva som er det verste. Det er liksom, Retsina er det verste. Det er en vin laget av furukvae, og jeg tok og drakk en del flasker av det. Og neste morgen, jeg følte meg som et munkmaleri. Jeg var bare så skutt. Så vi skulle ha gårde med en kamerat av meg som er marinbiolog, og som hadde, vi skulle plukke ferskvannsøsters. Og det fikk han gjøre alene. Alle andre bare lå i skyggen og drakk oso og spiste pølse mens han liksom kravde, han fant jo ikke noe østers. Så skulle vi da, så hadde vi gutta sagt liksom at ja, først det, og så skulle vi dra og se på resten av Sparta. Men det klarte jo jentene, greske jenter er noen jævler til tekstet, så de satt jo og tekstet i baksetet. Og kom frem til en enighet om at det skulle vi ikke gjøre, så vi dro heller på Bosokia. Og Bosokia er en sånn, det er gresk folkemusikk som må vel være, jeg synes jeg ikke har hørt all jævlig folkemusikk i verden, men jeg tipper at på Sukhjem må være topp 10 uansett. Det er helt grufullt. Men grekerne liker det, så det er jo hyggelig. Så vi liksom spiste gresk folkemusikk. Nei, vi spiste gresk mat, som var liksom et trau med jævlkokt pasta, med hele hummer oppi, som man spiste med hendene. Indiana Jones-måltid, liksom. Ja. Og liksom,
hele flasken med sprit kom liksom innfrossa i is. Det var liksom på toppen av folk hadde penger, ikke sant? Hvis du kjøpte hele flasken med sprit og bestilte til vår nabobord og ta den hele flasken sprit. Liksom. Og så er det jo sånn gresk liksom at hvis du har en sang du liker, liksom, så kan du gå opp og være forsanger. Da. Så er det liksom, hei, bandet, kan du ikke spille den? Og så går du opp og tar mikrofonen, og så synger du, og så blir det allsang. Og liksom. For det liksom, på Peloponnes er det fortsatt ganske sånn tradisjonelt, så liksom, folk satt liksom, på langbord som representerte liksom, klaner og landsbyer. Og sånn. Alle hadde kommet. Kjempehyggelig. Liksom. Og så er det en fyr som kommer opp, og så tar han mikrofonen, og så begynner han å holde tale. Og da blir stemningen ganske liksom, først blir det litt en sånn folk liksom lener seg liksom, og så er det fyr som bare klikker fullstendig og begynner å skrike fascistisk, fascistisk, ikke sant? Fascist, fascist. Og det er første gang jeg setter på Gyllen Morgengry. Ja. Krysi Augi, er det det de egentlig heter? Ja. Så er det riktig der på min måte. Det er gresk, hvordan høres det? Hvordan snakker vi? Gresk er ikke et språk du ofte hører liksom, på en måte, i filmer eller populærkulturen. Nei, men jeg velger å tro at du uttalte det perfekt. Ja, selvfølgelig gjør jeg det. Selvfølgelig, det skulle ikke vært fil om det. Ja, nei, men for meg så hørtes det helt riktig. Ja, veldig bra bekreftelse for meg, hvis jeg likte den. Altså, ja. Men Gyllen Morgengry, altså hva slags parti er det vi har med å gjøre her? Det fant du litt ut av etter hvert. Ja, for at Gyllen Morgengry er et av de nye høyrepartiene. Det finnes nye høyrepartier over hele Europa. Ikke sant? Og så virker det som at en del av mine kolleger liksom har gjort lagd en liten sånn der husflid i og liksom trekke paralleller mellom høyrepartiene. Liksom. Men fakta er, ut fra min erfaring, er at disse nye høyrepartiene er en utrolig artsrikdom. Noen av dem er liksom liberalister, sånn som FRP, noen er libertarianere, sånn som PVV i Nederland, noen er Folkhems nasjonalister, sånn som Sverigedemokraterne, og noen er nazister. Og det er, Gyllen Morgengry er nazister. Tvers gjennom. Ja, nei, de er ikke nynazister, de er nazister. Og så old school nazister? Ja, de er tatt rett ut av nazienes playbook. Partiet er ikke, liksom, de fleste partier er jo sånn dannet at, liksom, at du har kommunelag og fylkeslag, og så har du en stortingsgruppe og sånn. Liksom. Ja. Mens Gyllen Morgengry er organisert etter våpengrener. Ok. Så du kan kanskje gjette hvor dette partiet hvor det sprang ut fra. Så det er liksom marine her og fly og luftvåpen da. Akkurat, ja. Man hadde jo en voldsom opptur akkurat rundt eurokrisen, drevet av en mer enn gjennomsnittlig sterk antipati for innvandrere. Markerte seg gjennom å rydde parker med balltrær, og rydde opp ordentlig, liksom, bli kvitt disse innvandrerne. Og lubbende mengder med politisk vold, agitasjon og et ønske om å nasjonalisere bankene, få opp fødselsratene. Ah. Og da tenkte jeg at nå må jeg ta og forsøke å få intervjuet gjennom. Så jeg tok og fikk prate med en venninne. Det er det som først, du burde studere i Cambridge, du møtes utrolig mange hyggelige folk. Ja, jeg tenkte på det, jeg vurderer kanskje å hive meg på neste gang. Det er liksom en venninne som jeg studerte sammen, som heter Katarina Lombardi, som er liksom en av deres sånne store gravejournalister. Har sitt eget sånn, TV-program som heter Bindersen, tror jeg. Ja. Uansett, hun hadde telefonnummeret til talsmannen til partiet, som heter Ilias Panagiotaros. Panagiotaros. Og så han var jo ganske overraskende. Jeg ringer, for han satt jo regjeringsforhandlinger. Liksom det var kommet så langt at de skulle jo i regjering. Som er litt sånn overraskende, men for de unge lytterne så var det sånn at de var seriøst vurdert å ta et naziparti inn i regjeringen. Hvor mye hadde de? Hadde de sånn 7-8% eller noe? Sånn. Jeg trodde på det tidspunktet, nå sier jeg sikkert feil, og så får vi masse hat. Jeg tipper rundt 12, men ikke folk må lete opp selv. Det var bare det som falt meg inn i huet. Og vi snakket jo om demografi, Og så sier jeg, som jeg sier nordmannen da, at demografien er jo råten. Liksom. Har du tenkt liksom på noen sånne åpenbare ting da? For eksempel liksom det å ikke være så kjip mot alenemødre, og liksom åpne for litt andre liksom familiekonstellasjoner, og kanskje ikke
liksom, at homofile kan få barn og... Nei. Ja, men hva med innvandring? Det er jo en måte å få opp demografien på, å få inn nye borgere som kanskje er mer interessert i å få barn. Nei, vi skal ikke ha det. Vi skal grekere. Ok, men det er kult det også. Men hvordan skal vi gjøre det da? Nei, de skal ha cash price. At de skulle liksom betale folk for å få barn da. Mm. Det var liksom den store kongstanken deres. Det vil overraske mange at de gyllemålgeri ikke ble et stort fenomen. De tok og kollapsa etter hvert. I 2013 så ble to av medlemmene deres skutt utenfor partihovedkvarteret i Aten av en anarkistisk terrorgruppe. Mm. Skal jeg fortelle deg en vits? Jeg tenkte på Anonymous, men det er jo kanskje mer på sånn digital fanskap. Skal jeg fortelle deg en gresk vits? Okay. Før det. Okay. Det er tyskeren, italieneren og grekeren. Alle tre kommer hjem og finner kona si i seng med en annen mann. Mm-hmm. Tyskeren kommer inn, ser hva som skjer, resolutt, går han til våpenskapet sitt, tar pistolen og skyter dem begge. Mm. Italieneren ser dette, oppløst i tårer, går han til våpenskapet sitt, tar ut pistolen, skyter seg selv. Grekeren ser dette, fylles av raseri, går resolutt ut, griper en murstein. Så løper han ned til senteret av Aten og skyler den mot den amerikanske ambassaden. Grekerne, de har jo noen sånne helt utrolige terrororganisasjoner gående der nede, som liksom veldig mye av det politiske livet i Grekland er formet av borgerkrigen. Men det brøt jo til en skikkelig grapsete borgerkrig i kjølvannet av 2. verdenskrig. Som gjør at liksom du finner folk som en familie jeg var ganske nære, var steinrike og kommunister. Og de var kommunister fordi de hadde vært på rød side under borgerkrigen. Og sånn er det liksom at folk har arvet liksom det der greiene der. Mm. Samtidig som at i dette her bizarre politiske landskapet hvor vi er mye konstituert av historie, så har du en del ganske drøye væpnet grupper. Og her er det jo en gjeng med anarkister da, som tok og skjøyt to av disse guttene til Gyllemålgry. Det høres litt ut som den franske gjengen som du hadde med å gjøre jernbure. Det var sånn type sånn nynazist-gjeng, var det ikke det, hvis jeg husker riktig? Ja, det var der i generasjonen identitære. Ja. Yes! Ja, nei, men var det de andre? Nei, de skyter jo ikke. Liksom, de er jo sånn der... vilfarne folk som har lest alt for mye ridderhistorier og sånne ting. Da. De skal jo redde Frankrike. Jeg tror ikke at de liksom, hadde liksom den der... Grekenland, de har liksom, en kapasitet til drøy vold. Mm. Hadde ikke italienerne vært først ute, så ville grekerne oppfunnet vendetta, tror jeg. Vendetta, unnskyld. Vendetta, ja. Det er jo bare litt av det her som du skriver her, at Gyllen Morgengry var opptatt av at leder, det greske lederne og politikerne har liksom blitt lurt av internasjonale institusjoner og skrivende på avtaler. De ikke så konsekvensene av at det type alt fra EU til ting som at det ble sånn overformynderi, at Hellas ble styrt utenfra. Sånn. Var de opptatt av de tingene her? Eller? Ja, hvis fanken var det, men du kan jo også forstå det, ikke sant? For det sånn som ikke sant? Ta to paralleller. Hellas og Irland hadde en litt annen sånn lignende erfaring, der de levde over evne ganske enkelt, og så gikk det smekk i veggen i 2008 med eurokrisen. Mens i Irland så førte det til en slags kollektiv bakrus, og så en forståelse av at ja, vi var nok uansvarlige alle ihop her. Nå må vi ta og trekke folk, og liksom alle sammen må bare suke litt på labben. Mm. Mens i Hellas så førte det jo umiddelbart til en sånn stor diskusjon om hvem som har skylda, og Gyllen Morgengry har nok artikulert mye av det at «Hæ? Hvorfor skal vi gi opp vårt demokrati fordi at vi hadde uansvarlige ledere? Det er deres skyld, det var de som tok opp lån, det var de som juksa, de fortalte ikke oss noen ting om det, ikke sant?» Mm. Og selvfølgelig så var det sånn at alle mainstream-medier, i alle fall, liksom. Nei, men ansvarlige medier var sånn, ja, men Hellas er fremdeles et demokrati, selv om de ikke kan styre egentlig noen ting i det hele tatt, for det, man gikk jo inn med liksom, kontrollører som skulle se til at,
at dette ikke skulle kunne skje igjen, og det forstår jeg veldig godt fra de landene som skulle krasjonere ut et land som hadde satt seg i bunnløs gjeld. Så da mister du jo en del av selvstendigheten din også på privatplan hvis du tar og styrer deg så idiotisk. Men demokratisk så var det litt sånn problematisk. Grekerne mistet mye av handlingsfriheten sin, og mange var ganske sure på det, og samtidig som du fikk da et voldsomt innrykk av migranter i forbindelse med migrasjonskrisen, der EU var jo fullstendig handlingslammet, mens grekerne fikk jo alle disse på bytorget, ikke sant? Skapte seg ikke følelser. Og så har du den der, som jeg nevnte, liksom at du har hatt en ganske patriotisk oppdragelse, og i den patriotismen så er det nok tyrken som var fienden ofte. Det var nok ofte det. Så liksom det å få massevis av muslimer som kommer inn, det skapte hos enkelte ganske sterke følelser, og også blant de som hadde liksom tjent i militæret og sånne ting, som er jo også en patriotisk skole, så syntes nok Gyllen Morgengry å være liksom et løfte om et annet Hellas. Da. La oss komme oss tilbake for litt orden på sakene her. Var Hellas liksom veldig fanget av de her flyktningekonvensjonene til FN og EU og sånt? Hva gjorde de med alle disse flyktninger og migrantene som kom? Fikk de sendt noe tilbake, eller ble de værende, eller sendt videre i Europa? Eller? Nei, det som, de hadde jo skrevet under på Dublin-avtalen, så tanken var jo det at migrantene skulle bli det første landet de kom til som var trygt, altså innenfor EU da i hvert fall. For det var strengt tatt også trygt i Tyrkia, men vi valgte bare å se bort ifra det. Ja. Og så skulle de da ta fingeravtrykk, sånn at ikke de skulle ta så... Men det sluttet jo grekerne med ganske fort, da, så de bare begynte å ferge dem nordover, for det var en fare for liksom stabiliteten i landet. Mm. Og det er jo sånn, liksom, jeg vet ikke hvor mange av lytterne som liksom har vært sånne her gode engler på flyktningeleiren i Lesbos. Nei, ja, det er vel Lesbos, ja. Men det ofte liksom migrasjonstilhengerne ikke ser, er at dette her er som når Thor skulle drikke om kapp med Jotnekongen, at han drikker til svartene fra øya på han, men han forsøker å drikke havet tomt. Da. Mm. Så saken er at det også, hvis du gjør plass til flere migranter, så kommer flere migranter. Det er... Vi følger med Paul Collier, så er det noe sånn 316 millioner mennesker som ville dratt til Europa hvis Europa var villig til å ta dem imot. Og mye av det endte opp i Hellas. Var det Moria-leiren på Moria. Lesbos? Ja. Lesbos eller Lesbos, er det samme øya? Det er Lesbos, men på grunn av at de kaller seg Lesbos på grunn av at de ønsker ikke liksom å ha den, så vidt jeg husker det, det er bare hva greske venner har fortalt meg, at de fikk så mye turisme av en spesiell type, så de valgte å kalle seg noe annet. Åja, oh, dro inn penger, men ja, det vet ikke, hva vet jeg. Tradisjonelle samfunnet, da. Moraleire, den fikk jo veldig mye medfart i positiv eksponering i norske sosiale medier. Jeg husker du alle kjendisene som kastet seg på og lagde skilt og fortalte innelig inn i kamera at vi måtte tenke på alle de som var i Moraleiren. Det var en ganske spesiell runddans, synes jeg. Ja, selvfølgelig, men det er jo, det er jo det som godhetssignalisering. Altså, det var jo jeg tror at alle som kjenner noen som alltid er for the current thing, altså for at de er mest opptatt av å vise sin godhet, om det er for bosnierne i Bosnia, eller migrantene på Lesbos, eller for klimaflyktninger fra Nuaru, eller ukrainske flyktninger, men de vil alltid være først og fremst fremme for å sole seg i glansen av sin egen godhet, og gjerne da bruke mye tid på å plage mennesker som de mistenker ikke like gode som dem på sosiale medier. For det er jo det som løser verdens problemer, det vet du, og det vet jeg, at det som virkelig løser verdens problemer, er å plage andre i trådene på Facebook. Det er slik vi kommer til å redde verden. Ja, eller Twitter, eller... Twitter, er du på Twitter? Jeg er på Twitter. Bruker en sånn bot som bare legger ut videoklipp der automatisk, og så sjekker jeg litt innom, reposter litt, hvis det er noen hyggelige greier der og sånt, men... jeg bruker ikke mye tid der. Kanskje en kvarter, 20 minutter hver dag. Men så, har du noen gang vært involvert i en sånn her Twitter-krangel noen gang? Ja, hele tiden. Men det blir så uoversiktlig. Når det står liksom 20 eller 99 notifications der, så tenker jeg, ok, nå er det noe greier på gang her. Og da har det sånn, enten sånn, vært noen kanselleringsforsøk, det har vært noen gjester som har brukt feil ord, og så er det på en måte noen som prøver å adressere noe til meg, og så ender det opp at det blir folk som diskuterer i trådene der. Atomkrafttråd, altså det er sånn, det er helt umulig å begynne å nøste opp i det greiene der, og om jeg så på en måte kommer over en eller annen sånn post hvor jeg har nevnt et eller annet negativt med meg, så bare
preller da, uansett. Altså Twitter, TikTok, altså sosiale medier preller rett av. Ja, så jeg har nok dessverre kommet, for jeg er liksom, jeg er jo så gammel at jeg foretrekker Facebook på en måte man kan skrive liksom litt lengre, og så en stund, og av og til så er det sånn at, på Facebook så kan man ha liksom gode diskusjoner. Stort sett så har man det med mennesker du har møtt fysisk, altså du har liksom den connectionen, altså forsøke å forstå hverandre. Så synes diskusjonen er gode på Facebook altså? Nei, det er det ikke det hele tatt, for det som jeg forbinder med Twitter er den der sånn mic drop, liksom at du skal komme med et utsagn som er så infamt at du liksom dreper den andre da. Ja. Det er ikke noe mer å si nå, ferdig snakket. Mm. Og det er ganske sjeldent at de klarer det, så det eneste de klarer er å være kjipe, og så er jeg et så lite menneske at det er med meg greiene, som folk poster, som er egentlig bare for å håne andre. Mm. For meg til å bli styggsint liksom. Så jeg bare holder meg unna hele Twitteren. Vår venn Nassim Taleb er jo en mester på Twitter til å skikanere folk. Han er det, og det er jo Elon Musk også. Ja, de bruker jo det mediet fullt ut, så. Men jeg tror at hvis du er liksom the leader of the pack da, så er det sikkert gøy å være på, og det gir sikkert en sånn fin boost. Du kunne sikkert vært det, liksom at du tar så reiser full av, og så sier liksom at jeg har lagt merke til at at statsministeren ikke kan knyte slipset sitt. Mm. Kanskje mammaen hans burde hjelpe han. Et eller annet sånt, og så ser du bare 20 000 likes med 500 retweets. Skal vi teste den, eller? Hvorfor skal du være stygg mot statsministeren? Jeg, du som tror fra statsministeren? Eller? Nei, men fader eller liksom, jeg synes det er en tøff jobb. Han er demokratisk valgt. Gi mannen en sjanse, og liksom, han fortjener å bli behandlet med respekt, synes jeg. Det er jo god huskregel for bruk av sosiale medier og mobiltelefon, at pass på at du utnytter plattformene til det fulle, men at ikke de utnytter deg. Altså, tar tiden din, tar sinnelaget ditt, at du blir sur og sint, bruker horvel mye tid på at du glemmer å si barna dine. Altså hvis når sosiale medieplattformene eier deg, så er du på feil sted. At du hele tiden innom sjekker. Men når du bare innom litt og bare utnytter de muligheter som er der, perfekt. Der har du balansen din. Der skal du. Ja, så jeg synes det er litt vanskelig. Så jeg er nok en av de som liksom tar sånne pauser et par måneder i år fra sosiale medier. Det er veldig sunt. Så søtt. Sunt og søtt. Sunt, ja. Ja, men jeg tror det er sunt. For det er liksom, fakta er jo at liksom, de første to dagene så er det sånn at man går og liksom får sånne her fantomrykninger for å sjekke Facebook liksom, og så tredje dagen så er det liksom, det er ikke noe savn i det hele tatt. Nei, og det har ikke skjedd noe nytt der, og det som jeg synes er tristest, er veldig mange sånne flinke, dyktige folk som har vært gjester her, alt mulig sånn, dukker opp i kommentarfeltet og har skrevet sitt oppe langt på natt, og skrev til 3:30-4, og tenkte sånn, uff, er det edru når de sitter der og skriver og herjer på i kommentarfeltet hos andre mennesker som er borte om to dager. Mm. Det som er Facebook, det er jo ikke, finnes jo ikke database, søkemuligheter, alt blir borte. Mm. Eller du finner igjen hvis du bruker frykt mye tid på å lete etter det, men det har liksom ikke noe verdi. Jeg skal fortelle deg et tips, eller? Fortell. For på Facebook så er det sånn at det er som befolkningen, jeg har funnet ut at det er fra befolkningen, de aller fleste på Facebook er helt overleite. Helt, helt overleite. Ikke ondsinne, ikke ute, liksom. Så hvis du bare, ved første tegn til personangrep mot deg eller noen andre, bare blokkerer dem med en gang. Mm. Du skal ikke blokkere så veldig mange troll før liksom... Det begynner å bli overleit. Det begynner å bli overleit. Ja. For det er jo helt, det er fint å være uenig. Mm. Det er helt greit å si det du skrev der, er jeg faktisk helt uenig på grunn av A, B og C. Mhm. Og så kan man si liksom at nei, men det synes jeg ikke er gode argumenter. Og det er helt greit. Mens det der er greiene med at enhver uenighet må bunne i en moralsk brist eller en intellektuell tilkortkommenhet, det er ikke så veldig... det fremmer ingenting, for at de færreste responderer veldig bra på å bli fortalt at de er umoralske eller dumme. Mm. Ja. Jeg har ikke blokket noe... Jeg tror ikke jeg har blokket noen fra sosiale medier noen gang, for jeg vil ha det slaget og se hvordan jeg takler det. Så skal jeg se på det, så plutselig så er det så på at det er ingen slag som sitter lenger, og det er sånn, for å bare komme hva faen de vil. Ja, helt til på at det kommer noen sånn familie, unger, trusler og sånt, da er det kanskje lurt å gjøre. Ja, jeg har ganske tykk hud, men ikke så tykk ut av det at jeg oppsøker sånt. Så det er bare en del sånne steder som jeg bare... unngår å dra, liksom. For det er jo sånn der,
hvis du skal begynne å lete opp hva folk har skrevet om deg på Twitter, hvis du er liksom noen, ikke det liksom, å være noen kontra ikke være noen, men i alle fall hvis du er en person som folk har meninger om, uten at de har møtt deg, så vil du sannsynligvis finne at veldig mye av det som blir skrevet om deg er ikke noe hyggelig. Nei, det får være. Altså, det er, jeg føler jeg taper litt hvis jeg blokker personen. Jeg har mer lyst til å bare sånn, ha evnen til å ignorere det. Synes jeg er mye sterkere. Ja, selvfølgelig. Dette her er bare, dette er bare en lifehack. Liksom, at, du er jo litt mer ille enn meg da, det skal sies. Du er jo det. Ja, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. For å wrap up den biten vi var i sted, altså Hellas føyer seg litt av rekne land som uthuler liksom folkestyret gjennom disse internasjonale reguleringene og ting som blir tredd over huet på dem. Altså det, og det er jo ikke bare Hellas dette her gjelder, er det det? Nei, det er jo en sånn trend i det tiåret som ligger bak oss, 2010-årene, 2010-2020-årene, at EU har blitt mektigere og mektigere, internasjonale forpliktelser har blitt sterkere og sterkere, og liksom det internasjonale presset. Vi sier liksom, det er jo, slagordet til EU er forent i mangfold, men det er jo en type mangfold, det er bare en type mangfold som det, de vil ha. Det er det nye liksom. Mangfoldet. Ja, det er det nye mangfoldet, enfoldet. og Hellas fikk nok en drøyere leksjon i det nye mangfoldet enn mange andre. Og det slo nok lufta litt ut av dem, for liksom den, ja, man kunne liksom si at de var litt ulidelige da de var på høyden og hadde vunnet EM og sånne ting. Men det er litt sånn stusselig også nå da, at det virker som at det er liksom, at det går ikke helt greit i Hellas, det gjør ikke det. Men det er sånn, stakkars kameraten min da, Jannis, han slutta i marinen da hele hærstaben ble sparket av regjeringen. Det var nok en del med sånn Gyllen Morgengry. Han var ikke Gyllen Morgengry, men jeg tror faktisk at de var redde for militærkupp. De sparket hele hærstaben. Og da slutta han. For han mente at det er ikke sånn vi driver på. Vi skal ha de beste. De mest kvalifiserte generalene kan bli krig når som helst. Vi skal ikke drive på han som politiker som tar oss og bestemmer hvem som er det mest kompetente. Så han sluttet, og så var han en stund på Halki og drevet han hotell og sånne ting. Men siste jeg hørte fra han også, har han gjort som så mange andre grekere og migrert til det lovede land, som ikke er Israel, men Australia, for våre greske venner. Ja, så da ble han sånn støkt der i sånn covid-helvete da, sånn der sperret inn i sitt eget hjem og hele den pandemi-håndteringen der borte. Ja, men det, i alle fall på disse tapede tekstmeldingene som jeg har fått fra han, så virker det som at han i alle fall, det er nok alkohol og mange søte jenter der nede. Akkurat. En ting vi ikke har vært innom på en måte å forklare, er jo dette, altså titlen for hele kapittelet her, Rottefangeren fra Halki. Ja, det kommer jo selvfølgelig fra eventyret til Brødrene Grimm. Jeg digger Brødrene Grimm, for det er jo ikke laget for barn, det er ganske brutale, sterke historier, men det er Rottefangeren fra Hammel, som handler om en pioner innenfor skadedyrsbekjempelse, som svarer på manglende betalingsvilje med kreativ inkassovirksomhet. Han tar det mest verdifulle som borgerne har, han tar barna deres. Og det er liksom, jeg har alltid likt det eventyret, for det er liksom, det er så sårt, ikke sant? Men vet du hva? Det eventyret hevder de da, at det kommer fra en ekte hendelse, visste du det? Nei. Det er barnekorstoget. Det siste, ikke sant, alle kjenner til korstogene med. Men det siste av alle korstogene var barnekorstoget, der en del ganske skrupelløse helgener, sånne unge, kanskje autistiske barn, som hadde sett fremtiden, fikk det for seg at de skulle, der liksom krigere i harnisk hadde ikke lyktes med å erobre Jerusalem, så skulle barnas uskyldrenhet gjøre jobben da, at Gud kom til å vinne. Så de startet en sånn kjempe vandring da, en barnevandring ned fra Tyskland og Frankrike ned mot Marseille og mot Italia. Og det er en ting som har satt seg så fast i tysk kultur at det liksom dukker opp i, kultur er fantastisk, at det dukker opp i dette eventyret. Ikke uten å nevne liksom barnekorstoget, men liksom det at en mann som spiller på fløyta
spiller barna med seg. Og dette var da en sånn en religiøs vekkelsesgreie, der de voksne ikke tørte å stå imot disse helgenene, som kirken selvfølgelig støttet, fordi de turte ikke å gå imot helgenene, disse barna, visionære, og som endte i total katastrofe. Noen av barna som kom seg til Marseille ble lurt ombord på skip og solgt til bordellene i Egypt. Mange frøs ihjel i Alpene av tyskerne, og kom seg vel ned til Genoa, tror jeg. Der liksom myndighetene i Genoa fikk jo helt hakslepp og forsøkte å ta vare på disse barna. Men de ville liksom, de var jo så fylt av liksom av viljen, altså de skulle jo videre, men så klarte de å få dem fra det, og så forsøkte da den helgen hun ledde barna tilbake over Alpen, og da frøs de fleste av dem ihjel. Så veldig mange barn forsvant på den måten. Og det er rottefangeren fra Hammelen. Jeg ble helt sjokka når jeg så Pinocchio sammen med barna mine her om dagen. Den nye? Den gamle. Ja. Den gamle Pinocchio. Ja. Det var sånn, jeg husker bare liksom starten og det hyggelige og det du så på Disney-jul og alt mulig sånt, og så bare, hva skjedde egentlig med Pinocchio? Og så ble han kidnappet. Mm. Og sammen med masse andre barn som da skulle til liksom et sånt lykkeland. Ja. Og jeg tenkte sånn, hæ, dette husker jeg ingenting av. Og barna så, drikker øl. Og barna festet drikker øl, og det er narkotika, og det er sånn, det er et lykkeland for barn, hvor de skal, jeg vet ikke om det er på en måte gatebarn, eller vellykkede barn, om de bare blir lurt med dit, eller drar frivillig dit for å bare kunne nyte. Ja, ja. Og straffen er at det da blir gjort om til esler og arbeidskraft for disse her, kidnapperne og slavedriverne da. Jeg tenkte, fy, dette er et plott, det her har jeg helt glemt. Og det er så kult med de gamle Disney-filmer at det er så mye drøye ting, sånn som Dumbo, så dritmye drøyt i den filmen. Ja, men liksom, det er jo masse sånn der, det er litt sånn jungiansk, ikke sant, at det er arketyper, det er de gamle historiene som får en ny ham. Ja. Og så får du da den nye Pinocchio. Hva var det liksom? Jeg har ikke sett det, men hva gjorde de med den tvisten der at de kidnappet barn og sendte dem med... Nei, de har jo tatt oss og skrubba hele historien med for allting som ikke passer seg i 2022, og så har de race-poppa en del av karakterene, og plutselig inn sånn man liksom kunne få ulike hudfarger inn. Og det er jo stakkars... Tom Hanks da, som skal være liksom, er det en gazpacho eller hva han heter han? Ikke gestapo, men gazpacho eller noe sånt? Gazpacho er vel en kalds tomatsuppe i Spania, så jeg tok feil der. Geppetto? Geppetto kanskje høres riktigere ut. Ja, var det ikke det? Ja, fortsett. Men som da får en helt umulig oppgave, og storyen gir null mening i det hele tatt. Ok. Og den er bare styggdårlig. Da. Og så overmaster, altså utrolig liksom, CGI-drevet. Mm. Så det føles ut som liksom en sånn der... sånn et overgrep mot synsnerven å se, det er bare alt for mye hele tiden da. De har ikke nekta seg selv noen ting, kjempedårlig. Og nå skal jeg prøve å søke opp og se hvor mye den har spilt inn, men det er jo ikke mulig. Det sto alltid på Wikipedia før hvor mye filmen kostet og hvor mye den har spilt inn, og jeg skal si på alle de her Disney-remakene har jo fått en sånn auto-default at de tjener penger på det uansett. Men jeg tenker, de vanner jo utrolig ut merkevaren. Det jeg tenker sånn, der er det verdt de millionene av dollar? Nei, men sier ikke det noen ting om vår kultur, at i stedet for å lage våre egne historier, så går vi tilbake og plyndrer og perverterer den arven vi har? Rings of Power er jo det samme, ikke sant? Der du har Ringenes Herre-trilogien, filmen, som er en av de største filmsuksessene noensinne, for den er veldig, veldig bra. Mm. Og er den helt sann mot Tolkien? Nei, ikke det helt tatt. Det er en del ting som en Tolkien-fan vil ha problemer med. Men filmen er så bra at alle elsket den, og så kommer Rings of Power, og så bare forgriper seg på arven etter Tolkien, finner på vilt, og så er det ikke flinke engang, Nei. Og da får du trøbbel. Og det tror jeg skjedde med Pinocchio også, egentlig. Se på, ta Jungelboken da. 2016-versjonen, første jeg kom på sånne remakes, kostet 175 millioner å lage, dro inn 1 milliard dollar.
Og det vil, altså, det kan jeg ikke huske at folk nesten har pratet om en gang. Mm. jeg har spurt igjen, for jeg måtte bare se graf. Jeg liker jo sammenlignende det originale med det nye. Mm. Så skal jeg bare så kjapt igjennom og tenke sånn, ja, prikklik, men tenk deg, altså, de tjener 900 millioner dollar på en sånn remake. Mm. 800-900 millioner, og sikkert mer, enda mer på det nye. Så er det, sånn, det er for mye penger til at de greier å ikke dyppe tærne ned i denne lille... Ja, for det er jo ikke et kunstnerisk prosjekt. Det er bare det å holde kjeft og konsumere varen-greie. Ja. Og så de vet at ja, hvis vi lager dette, så kommer vi til å tjene så mye. Alle de involverte blir med, ikke sant? Ja. Alle historier vet at hvis du er med på Disney, så er du med på den neste filmen du har lyst til å være med på. Da. Mm. De har jo alle stjerner med på det. Bill Murray, Ben Kingsley, Idris Elba, Scarlett Johansson, Christopher Walken er med på disse remakene. Ja, men Lion King. Ja, men det går på bekostning av kreativitet og integritet. Da. Ja, definitivt. Så lykke til med det. Jeg har en sånn følelse at nå har de endelig spist seg til bones på sin egen kransekake. Det er derfor jeg tror Rings of Power er såpass viktig, fordi ikke sant, du har... Vi skifter. Ja, ja, men det er tidens dyreste tv-serie. Amazon er bak deg. De har... i visse ryktene er sanne, har da bare kjøpt kritikerkorpset, alle sammen står og trampklapper dette her fram. Mm. Og så er det en del folk som begynner å si dette her ser ikke riktig ut. Og så blir det et YouTube-fenomen, massevis av liksom ganske hatske og kjipe anmeldelser av serien på YouTube, blant annet The Critical Drinker. Ja. Og nå nekter de å publisere seertallene eller hva inntjeningen. Nå sier meg at hvis jeg hadde vært veldig mange som så på det, og de hadde tjent masse penger, så ville de nok fortalt oss det. Mm-hmm. Så jeg håper liksom at dette kan være sånn skudd for baugen for akkurat den modellen der de bare melker franchise helt uten respekt for det som gjorde dem til folkekjære i utgangspunktet. Det er jo bare Amazon som lager det, så det er jo på en måte, det er jo penger rår jo litt... jeg vet ikke, de prøver å etablere noe, og de får vel sikkert igjen alle de utgiftene de har hatt, liksom, de abonnentene som bare kommer inn for å se den serien og sånt der også, så det er sånn pengemessig, så er det vel sikkert noe de ikke greier å la være å stå bort fra, da. Sånn som Lion King, og jeg bare måtte sjekke opp her, den kostet 250 millioner å lage, og dro inn 1,6 milliarder. Altså det er mer enn Top Gun 2 har tjent inn, så... Var det den der gyselige Lion King med liksom ekte løver? Ja, med ekte løver og Beyoncé og ja, en haug med kjendiser. Det var... Jeg så bare noen minutter av det og orket ikke. Dette her orker jeg bare ikke. En voldtekt til 1,4 milliarder dollar i profit. Mm. Altså det er... Hva blir det i kroner da? Det blir nesten 10 milliarder kroner. Mm. Men tenk på hva dette sier om oss som kultur. Da. Mm. At, fordi kulturen skal liksom på en eller annen måte si noen ting om oss, noe om hvordan det er å være menneske, noe om vår generasjon. Mm. Og hva vår generasjon frembringer. Voldtekt av like til forrige generasjons... Liksom for, Disney hadde jo en storhetstid på 90-tallet med Løvekongen og andre som var bare helt utrolig bra. Mm. Og så hadde de en forhistorie med liksom Pinocchio og Dumbo og sånne ting som var... strålende, ikke sant? Som var noe som virkelig formet barns barndom. Jeg nekter å tro at den nye Pinocchio-filmen kommer til å være noe som... Står igjen. Ja, eller som heller kommer til å være samtaleemne når de kidsa som er små nå liksom møtes på universitetet og, liksom, og drikker seg fulle og, liksom, og begynner å snakke om ting fra barndommen, så nekter jeg tror at det der er et felles referansepunkt. Altså de gamle første animerene, altså Disney-klassikerne fra 40 til, skal vi si... 2000-tallet, de kommer jo til å stå for alltid, for evig. De er jo som... Jeg er ikke så sikker på det, for saken at liksom... Tror du ikke? Nei, men det er jo det. Jeg tror at de aktivt river ned arven etter det som var bra gjennom å lage sånn drit. Så korrumperer de, liksom de korrumperer hele arven. Og det er jo det som er det kjipe, liksom. Jeg tror at sånn som Rings of Power kommer til å gjøre at færre mennesker leser Tolkien. Jeg vet ikke, jeg tror det er litt motsatt. Altså. Det er litt sånn som Sturla sa, at man prøver iherdig å drepe vikingen, så er det eneste som skjer med vikingen, at den blir bare sterkere, sterkere og mer populær. Og ja. Sånn tror jeg på en måte det er litt også med, at jeg tror Ringenes Herre-filmene står sterkere, enda sterkere enn de gjorde før serien var laget. Altså fordi jeg tror liksom, det virker veldig godt at det folk på en måte trykker til sin bryst,
det kommer til å bare bli sterkere av de nye forsøkene på å prøve å lage noe genialt ut av, bare for å tyne penger ut av det. Ja, men det, kanskje du har rett at, at ting kan bli bedre, for fødselstallene i Hellas har jo blitt bedre siden... Har de det? Ja, siden 2006, så de er jo fortsatt ikke liksom oppe i... Liksom, 1,6 er, da kan man hente seg inn. De er ikke helt der oppe enda, men de er kommet vekk fra 1,3. Mm. Jeg tror at de ligger opp under 1,5 nå. Okay. Så det er jo også mulig for en befolkning å finne igjen gleden over å ha barn. Og så er det en sånn paradoksal greie at, for liksom rent instinktivt så vil du tenke at når folk har råd til å få barn, så får de flere barn. Men det er faktisk motsatt. At det er i motgangstider når det er armod at folk får mye unger. Ja. Jeg vet ikke om det er fordi de ikke har så mye tid å bruke på Netflix, eller ikke har råd til Netflix-abonnement, eller kanskje det er sånn at man, når man liksom tar et steg nedover Maslows behovspyramide, så får man orden på prioritetene sine, og innser at det å forplante seg faktisk er livets mening, i biologisk forstand i alle fall da. Altså, er det noen som tar fare på det når det blir, er ikke det som hovedtanken å få liksom en skokk med unger, at liksom, et par av de kommer til å overleve og hjelpe deg når du blir gammel? Ja, det er jo den utilitaristiske måten å se det på, og det er mange samfunnsvitere som bare er knallharde utilitarister, men jeg liker jo å tro at det å få barn er sin egen glede uten liksom, tanken på hvem som skal fø på deg når du blir gammel. Men også at kanskje når du ikke har så mye materiell velstand, så oppdager du forhåpentligvis kanskje andre verdier. Ikke bare liksom barn, men kanskje også liksom viktigheten av religion og fellesskap og liksom alle de greiene som man ikke tar seg tid til da, når man tjener 850 000 i året ganger to og jobber alt for mye og liksom spare opp til neste av mange weekendturer til Paris for å liksom kunne sitte og ta selfies på en fortauskafé ved Sorbonne. Du vet jo, som, altså det er jo, for å se på topp 10 land med høyest fødselsrate, alle 10 er vel Afrika, tror jeg? Det er vel Niger, Angola, Mali, Uganda, Benin, Tsjad, Kongo, Sudan, Somalia, Mosambik. Men vet du hvem som har lavest fødselsrate i verden? Jeg vil tippe at det er en av de baltiske statene. Jo, sånn, det er jo små nasjoner inni her, da, så det blir sånn litt små tanser. Ta den første ordet. Første store, Sør-Korea, Japan, ja. Taiwan, Hellas, ja. Puerto Rico, Portugal, Spania, Bulgaria. Ja, nei, så... Grekerne har et betydelig demografisk problem, men det har de da til felles med hele Europa. Fødselsraten som jeg nevnte for hele EU til sammen er 1,51, som er for lavt til at befolkningen skal kunne erstatte seg selv, og som vil gjøre at man ganske snart vil komme til et punkt der det er for få arbeidstakere i befolkningen, og alt for mange som man skal betale trygdene til. Og det er jo en del av historien om det moderne Europa. Liksom. Så, hvorfor er det sånn at statens andel av utleggene, eller statens utlegg som andel av BNP, bare øker og øker og øker og øker? Snitt i Europa er nå over 50%. Det er kommuniststater som ikke klarte å nå 50% i offentlig sektor. Mm. Og det er at staten må ta opp lån, og staten er ganske enkelt for dyr da, i forhold til verdiene som skapes, og det har også å gjøre med at man ikke har en ekspansiv demografi, ikke stadig nye arbeidstakere som skaper nye verdier, men at man får små barnekull. Og i enkelte tilfeller så blir liksom den pyramiden, da, der det er få hundreåringer og mange ettåringer, blir til mer, i et moderne samfunn så blir det mer til en stolpe. Altså det finnes ganske mange hundreåringer, men omtrent like mange ettåringer, og så kan du få den greske, at du får en omvendt pyramide, der du får svært få ettåringer og jækla mange hundreåringer. Og det er et økonomisk problem. Men det er også et... det er mye mer alvorlig enn det, da. Fordi et samfunn uten barn har jo ingen fremtid, per def.
Hva synes du om den der Children of Men? Husker du det? P.T. James roman som også ble film. Det er så interessant å fortelle meg om det. Jeg har ikke hørt om det. Children of Men, film fra 2006. Alfonso Cuarón var regissør. Jeg synes det er en kjempebra film. Det er en roman av P.T. James fra 1992, og det handler om at det siste barnet som ble født, av en eller annen grunn så var det ikke blitt født flere barn på jordkloden, så det yngste barnet på jordkloden dør, han er 18 år gammel. Han var et sånt symbol, han var på en slags menneskehetens Maradona, for han var den yngste på en måte, slags håp. Og menneskeheten har ikke, det er ingen som har født barn på 18 år, ingen vet hvorfor da. Og så er det dukker opp en baby et eller annet sted i London, et eller annet sånt, så han, protagonisten må prøve å redde og få ut da. Så det er sånn, det prøver de portrettere en verden hvor det ikke er barn da, og hva som på en måte skjer, hva skjer med moral, samfunnet kollapser på en måte, alt. At vi får liksom en slags innblikk på hva mennesker blir da, når på en måte barn ikke er en del av ligningen. Og det er også der liksom demografi gir et litt sånn skremmende blikk på menneskeheten. Det at når vi da kommer til et punkt der aldri har så få mennesker sultet i verden, selvfølgelig er det alt for mange som sulter, det er omtrent over 9% som lever i matusikkerhet i verden i dag, men vi er jo 7,5 milliard, så liksom, vi klarer å føre oss veldig, veldig bra, og likevel så erstatter befolkningen ikke seg selv. Kanskje det er liksom en del av løsningen, kanskje det er det at på en naturlig måte at vi får ned, det er jo det demografen sier, at vi er ferdig med liksom, å nå peak, da. At det er peak humans, og så vil befolkningene ta seg til, også at vi vil få en mindre befolkning på jorda, det vil være mindre pressende for naturressursen og sånne ting. Det er jo fint. Men i en del av det europeiske land, og i Sør-Korea, Japan og sånne ting, så går det for fort. Og det kommer til å føre til en akutt økonomisk og samfunnsmessig utfordring, der det ikke vil være nok folk til å ta vare på de gamle, ganske enkelt. Da. Og det er litt sånn trist at akkurat Hellas skulle bli liksom utstillingsmodellen for det i Europa, for jeg hadde virkelig unnet grekerne å få barn. De får veldig pene barn med en sorte øyne. Kunne ikke bare stått insentivert det der å få barn liksom i helsike hu og ræva oppover med subsidier og støtteordninger? Altså, er det helt fornyttes det? Ja, men så det er kult at du sier det, for liksom det er jo det som politikerne ville si. Nei, må vi i partiet XX mener at vi skal ha, liksom, øke barnetrygden, men det, folk får ikke barn på grunn av barnetrygd. Og dette er helt en sånn her, nå kommer folk sikkert til å bli sure på meg da. Men jeg tror at det å få barn er et uttrykk for fremtidshåp, altså at du ser for deg en fremtid der du ikke er. Og det er liksom det tydeligste uttrykket på fremtidshåp, mot alle odds, liksom, at det er verdt. Og problemet med den liberale tidsalderen som vi har gått gjennom er at den er forbannet god på å allokere varer i nuet. Aldri har iPhone vært billigere og kommet nærmere deg. Men den tiden vi har i har vært veldig tynn på mening. Og med religionens svekkelse, og liksom den galopperende dualismen, frihetsstyrkingen, der det er opp til hver en å finne mening, så er det mange som ikke finner mening. Da. Og så da går glipp av det du og jeg er enige er liksom en av livets aller fineste opplevelser, det å få barn, da, sine egne barn. Ja, det er fine ord å avslutte episoden med, eller? Ja, jeg synes at god prat. Ja. Skikkelig hyggelig å være sammen med deg i studio enn, hva faen? I like måte. Og jeg tror også de som hører på har savnet å høre stemmen din i podcasten her. Jeg vet ikke, så sikkert. Jeg synes det er så ille å høre meg selv, for jeg glemmer at jeg skarrer. Så når jeg hører meg selv, så hva faen er det han der østlendingen som snakker med skarrer her? Det er jo litt charmtrekk, rett og slett. Altså, for jeg hadde jo nesten var på nippet til å kjøpe meg en tweed-dress. Jeg kunne liksom matche deg, som jeg prøvde å matche Mimmi, men det mislykkes jo totalt. Uansett, så. Jeg ville jo tatt deg imot med åpne armer, så vi får ta en tur på Savile Row sammen, og så da er vi på Eden Ravencroft, og så kler vi det opp i tweed. Perfekt. Vi har glemt en ting som kanskje er liksom det gøyeste og beste øyeblikket med hele kapitlet her. Første kapittel i Rødt, Hvitt og Blått. Kan du gjette hva det er? Du har ingen anelse. Hva er det? Har du ikke peil? Altså,
Beste øyeblikket i kapitlet jo når du blir ledd av for at du har sokker i skoene. Det 40 grader i Hellas. Du nekter å liksom ta disse sokkene og sitter der svetter sikkert og lukter noe helt jævlig. Men så greier du til slutt å bli overtalt til å reise i sandaler første og siste gang i ditt liv. Det klarer jeg bare ikke. Jeg er norsk, jeg liker å ha på meg sokker. Og det å bli liksom hånet bakfølelse jeg var over at jeg kommer ut med, liksom, med sokker i skoene når det 40 grader. Og så lurte de meg da til å gå i sandaler, og jeg følte meg så selvbevisst. Liksom å sitte i bilen med sandaler. Da følte jeg det var et lavpunkt for Asle Torje. Altså. Finnes det noen bilder av det heller? Du, det kan jeg love deg at det gjør det ikke. Det skal ikke ha noe sånt. Nu, hvor kommer den her stoltheten i klesveien egentlig fra? Det ikke noen sånn voldsom stolthet i... Bevissthet? Hva skal vi være adjektiv vi skal bruke? Jeg vet virkelig ikke. Sånn som jeg er jo sånn at på fritida så klær jeg meg liksom som en subedass. Liksom, det er bare jeans og rugby-skjorte eller noe sånt. Mens når det er jobb, så klær jeg meg skikkelig. For jeg ønsker å vise respekt for deg og for seerne. Vise at jeg tar dette her på alvor. Og så jeg klær meg alltid skikkelig. Føler du deg på jobb nå? Er ikke det her litt sånn fritidshygge med en god gammel venn? Det er bare oss to her, det er ikke noen folk som hører på det. Jeg er så fordomsfull, liksom. Så når jeg ser liksom menn på vår alder som liksom kler seg som om de skulle være 20-åringer, så tenker jeg, stakkar. Ja, jeg har tenkt å gjøre noe med det der. Det skal jeg fortelle etter vi har gått av her. Et lite prosjekt jeg har lyst til å sette i gang. Så la det være en cliffhanger. Kjempebra. Okay.